Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Gamesting. Ja, som jeg sa, denne veka her, en resten av den veka, så skulle vi forbeholde oss og gjøre oss ferdige oppi her, enn ikke gjøre oss ferdige, men å drive på her med skogsarbeid. Det gjør vi, og ja, jeg må vel si at det går ganske greit fremover. Så, i dag har vi vært til å hente noe utstyr. En MAN TGS 41680. Og så er det den woodchipper-saken der. Så, denne der, den skal få lov til å være den dedikerte woodchipper-maskineriet. Så den skal vi nå starte i gang bare med en eneste gang og ordne klar. Så skal vi sette av lastebilen. Jeg tror faktisk at det skal være ganske så rett frem her. Vi skal komme oss oppi, og så skal vi se. Dette her er for øvrig en mod. Du kan ta ned ruta på den. Men that's it. Det er ikke noe så du kan få ned dør enn få ut døra. Så jeg, ja, jeg skjønner egentlig ikke helt akkurat det, at det ble laget kun for rute. Men den. Modden er innenfor den, så det er ikke noe fare med det. Slik. Så skal vi da gå bak her, og så er det vel den tasten der, tror jeg. Det er det. Så skal vi ta en liten test med gravemaskinen, da, om vi står rett dikt eller ikke. Det er jo viktig at vi har muligheten til å få lagt tømmeret på plass her. Nå er vi i nærheten til tømmeret, vet du, og da begynner det å legge. Vi må se, sånn cirka der. Ned med den, og så skal vi da bare ta en liten test. Bare for å se om dette er noe vi kan få til nå. Så må vi bare få vridd den døren der litt, og så få øffna kloa. Så skal vi se her. Han er veldig treig, den her graveren. Nei, kom an da. Den der kloa der irriterer meg, altså. Jeg tror jeg skal ta litt forhåndsarbeid, og så skal jeg bare skifte den kloa. Det er litt slik øvelse gjør mesteropplegget dette her med, men ja, jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å konsentrere meg om akkurat denne her typen jobb, fordi som dere kan se, så jeg sliter en del med veldig treig mod, altså ting blir veldig tregt på grunn til at moddaten er en, på grunn til den laggen rundt her da. Så det blir mer, hva skal jeg si, det blir mer søl enn det er moro, kanskje, å se på. Men jeg har da sagt at jeg skulle gjøre dette her, så jeg blir stående ved det en liten stund på episoden i dag. Men du vet, noen får med seg en pinne om gangen, så er ikke dette så veldig kult, altså. Der er den ut og ser ut og går. Så det kan vel kanskje hende at vi skal fortsette litt mer med woodchips og slike ting, men at vi ikke da skal ha fram tømmer i den størrelsen som det er nå. For som de kan se, her sliter. Nå sliter noe voldsomt med å få snudd denne her gravemaskinen. Det er helt horribelt dumt, vet du. Så jeg lurer kanskje litt på om vi skal ta oss og selge litt unna. Og så heller han prøve at litt mer når man har fått selt den en del til det. Kanskje. Og se om laggen blir borte da. Tror det kan være lurt, for jeg tror det blir veldig mange misfornøyde sjåere. Skal vi fortsette med det tempoet vi driver her nå. Men vi kan drive på litt, som jeg sa. Må se. Ellers så kan vi jo bruke hjullaster da. Vi kan jo teste og se en hjullaster, hører du? Den der er der,
men å teste setkos, det hadde gått da. Det hadde vel liksom bare vært så veldig morosamt, og så brukt denne her graveren. Irriterer meg at det er så mye legg ut og går. Som så her nå, når man kjører unna, så ser du alt bare hakker forbi. Det der er ikke noe kult, altså. Sånn. Så må vi se her, da. Blir det noe likere med den, da? Det ser ut som at det ikke gjør det. Nei, vet du hva? Jeg skal fikse litt det, og så se om alt om et sekund. Sånn. Vi må nok bare kjøre unna litt, da. Og så tror jeg det blir slik fremover, så at vi kjører frem litt. Timmer. Og så går vi på og gjør det vi har meint oss til å gjøre med det timmeret. Og så når vi har da tømt den haugen da, så kan vi gå ut i skogen, hente mer, lesse på plass, bruke gravmaskin, klo, løfte, ferie, ja. Du skjønner dette der og der. Så jeg tror det blir best, for da får vi beholdt sjåreglede da. For det er så veldig trist hvis vi skal miste sjåreglede da. Det er jo det, derfor episoden blir laget. Så det er jo bare tåpeligheter hvis vi ikke skal kunne klare å holde den oppe i hvert fall. Så skal det bli litt spennende nå da, å se hvordan jeg klarer å gripe an den situasjonen vi skal inn i nå. For nå skal vi inn baki her og lempe til, og så skal vi opp og til kjøre ut at. Det kan bli interessant. Så hvis det er slit... jeg sliter i hvert fall for bremsene jeg. Hvis vi sliter med å få til dette, så får vi gå over til lastebil. Vi må se her da. Sånn. Kjapt å selge. Veldig kjapt å selge. Der. Vi må se her da. Ikke sant, dette her blir noe skikkelig rært. Og så skulle det komme en autosave da, inn og rote til akkurat når jeg driver på med dette her. Det var nesten som hadde den. Nei, nei, kom an da. Dette der er så fjomsete. Jeg kan ikke fordra den der juledollen. Nei, men vi er raskere og mer tjent med å kjøre lastebil, fordi da får vi det kjappere ut og bort. Så jeg tror bare at vi skal parkere Valtran her. Oi, sånn. Ikke der, men vi skal parkere den her. Og så tror jeg da at vi begynner å kjøre lastebil. Det er best. Sånn. Skal vi komme oss opp i den. Det går fort der med etter vegen, så slett vi sitte oss og kjøre så voldsomt lenge over bare med å pendle at og frem, for det blir kjedelig. Men jeg skal komme meg bort, så se oss med der om ett sekund. Sånn, da har vi fått kvittet oss med noe relativt ganske mye timmer. Så det vi har åpning til nå, har vi åpning til å drive oss og surre litt med woodchipping. Da kan vi godt bruke gravmaskin og lempe stokker og opp i woodchipperen. Oi, jeg hadde lest litt vel høyt, ser jeg, så vi kastet fra oss noen stokker der. Men det gjør ingenting, fordi vi skal jo opp av de her. Oi, sånn, ikke den der da, vær så snill. Vi skal jo hugge borti der med, så det er liksom ikke noe krise med dette der. For at vi skal borti der, og da blir det automatisk med ute timmere på neste gang vi er der og skal hugge da. Så det går bra. No place to spawn wool, det vet jeg. Det har vært fremme og pratet til meg flere ganger i dag, at det ikke er at mer space. Men den må bare vare der litt i dag, så skal vi ta litt arbeid nå med skogsdrifta. Så skal vi avrunde med at vi reiser ned til servietten i dag, og får fikse opp der, får kjørt bort ulla, holdt det på å si, plassert den bort. Så skal vi sjekke ut hvordan det ligger an når det gjelder mat. Er det slik at det trengs litt, så må vi fikse opp i det med. Så... det er mye å finne på her på Gamesting, bare en kjemigang. Det er jo først nå man kommer ordentlig i gang.
med alt her, egentlig. Med skogsdrifta og planlegging og litt hit og litt dit. Og så ikke minst mye utstyr da. Det er det jeg synes er moro. Men det har dere kanskje skjønt flere ganger. Jeg er jo helt mongo når det kommer til mods og slike ting, for da har jeg det så rasende moro. Men så, sånn, og så var det bare den. Det var det ikke. Det var den. Da kommer grunnkappen inn. Det er det vi har ventet på. Vi kommer til å tjene oss helt søkkerike på den skogen der, når man har fått høyde ut den. Så skal han se hvor mye penger vi egentlig sitter med. Og jeg skulle klare dette der og der, ja. Men. Vi får bare gjøre det slik. Den, kanskje? Nei, men i alle land. Nei, du vet, dette er en slik. Der, ja. Oi, sånn. Å ja, nå skjønner jeg hvorfor det ikke gikk så bra her. Jeg hadde ikke skjalt over på rett. Sånn. Over på den. Og så er det right side. Det skal vi ikke ha. Vi skal ha left side. Og så er det bare å lempe til. Bidder jeg meg ut, jeg sa på tøppen da, tror jeg. Ja, det ble det. Bra. Kjempebra. Da er det bare å gå over på den. Og så skal vi se da, om vi klarer oss å gjøre det slik. Yes da. Kjempebra. Da skal jeg komme meg bort til skogen, så se oss med det. Da er vi oppatt i graveren, endelig. Da kan vi få begynt oss å ha det litt moro, hvis det får det til. Det regner jeg med at skal gå bra. Litt delk må de kan bare regne med, altså. Jeg kommer ikke til å klare å komme unna helt og delke. Så de kan bare være litt tålmodige med det, da. Men det har pleier de kan være, så det er ikke noe vi trenger å bekymre meg om. Skal vi se. Da skal vi prøve å få med disse der to på en gaffel. Det hadde vært veldig fint om jeg hadde fått det. Men, ja. Det er bare jeg som ikke er helt vant med oppsettet på graveren. Så, men det går bra. Nå ble den helt annerledes å bruke meg en gang, vet du. Nå er han ikke slik som han var i stad, der han nesten ikke fikk gjort en ting med denne graveren. Da var han skikkelig plagsom å bruke. Han var så treig at det gikk jo 140 år på å få snurra seg rundt. Sånn. Det er som jeg sa, det finnes nok folk som synes dette her er plagsomt å se på. Vet ikke, får med oss disse, eller blir dette egentlig håndarbeid? Vi fikk med oss en. Det var fint. Sånn, og så slipper den opp. Der forsvinner den innover. Kjempebra. Til neste gang at vi skal prøve oss frem med dette her, så skal jeg forsyne meg trent, altså. Jeg har fått veldig mye tilbakemeldinger til folk om at de kan drive og si til meg at kjøp et sidepanel til når du bruker gravemaskin. Fordi sidepanel gjør gravemaskinjobben så mye lettere, fordi at da har du to joysticker. Hvis at jeg kjøper et sidepanel til da. Den der var jo bugga. Så det skal jeg nok ta til meg, ja. Å bruke to sidepanel. Det høres egentlig fryktelig morsomt ut å sitte i kontorstolen sin og kjøre gravemaskin på samme måten omtrent som, ja, i virkeligheten, så jeg skal gjøre det. Men først og fremst så står oppgradering til PC-en, det står på første prilista nå. For det får vi taket og en oppdatert PC-en, så da er vi kvitt disse dumme problemer jeg har nå.
dette her er så plagsomt at jeg er på tur til å bli gal. Det er når jeg skal lage episoder som jeg har gledet meg til, slik som nå. Denne episoden her har jeg jo kjempe mye gledet meg til å spille inn, fordi at jeg vet at dette her er slik som både meg og dikkene liker å se på. Og så resulterer det i at jeg bare får problem. Da blir jeg veldig, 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 veldig skuffet. Så, ja. Vi får ta det som det er. Men så er det. Så var det dette at meg da. Sånn. Der. Så skal vi bare få klumpa opp av seg her siste stokkappen nå. Fordi at det er det vi har hatt til dagens tømmermål. Sånn, og da når vi har gjort det, så skal vi en tur bort til sauen. Da er vi i hvert fall på kjent terreng, og der klarer jeg meg veldig godt. Kjøre litt avant, og ikke minst sjekke ut om de trenger litt mat. Men vi skal jo bruke den der flotte skytteltraktoren først da. Fordi at vi skal jo bort oss og selge woodchipen. Det er jo ikke noe vi skal ta vare på. Og så skal vi da få kjørt den opp av tid da, selvsagt, men det sies jo selv da, akkurat det med oppadkjøringen. Det ligger litt mer rot og skrot her alle sted, men nå ser jeg disse der stokkatten som har reist ned i bakken altså. Jeg skjønner ikke at det er faktisk mulig. Hva er noe av din stokk? Denne her er nok en veldig stor en som har grunn i alt slik der lag som har vært ute og gått, for den der var langt ifra god. Her var en ny auto save ut og gikk. Sånn, kan vi bare stoppe graveren der. Mø bruker denne her på resten. Hvis vi får lagt denne her oppi, så blir vi veldig, veldig glad uten at den skal dette ned og bare bli tull. Sånn, og så sånn cirka der. Kom an, går bra. Yes! Jeg ser den, jeg er så utrolig mye bedre på den type herkjøring kontra graveren. Men det er jo at jeg aldri omtrent har brukt den, så jeg kan for det selv. Sånn. Du med skal være med bort uten å lage noen slik nevneverdige problem. Og så ser jeg en ting til vi må gjøre på videre fremtiden, er det at vi må faktisk lage deg hakkekortar. Fordi at de var litt lange å drive og putte på den. Sånn, og så er det den der. Da er det gjort liksom, når man har fått suset gjennom denne der med. Da er det bare så stakkarslige få som man bare kaster gjennom med håndarbeidene. Denne der skulle være fjumpet av den. Sånn. Å ja. Der. Slik. Fy flat. Det har vært bra. Da skal vi bare parkere denne her. Og så skal vi ta deg der småstokkatten. Det ser ikke akkurat så veldig ryddet ut her etter jeg har drevet på. Da blir det som regel noe rot alle sted. Men jeg tror jeg kanskje har funnet en måte jeg skal bekvitte så der som har havnet under bakken på, altså. Slik at de ikke får de problemer med lag slik kjempelenge nå. Sånn! Oi! Der ser den. Det er ikke alt som er like fint. Og så inn røret og... Vi bare folder den sammen med, så er den sammenfoldet. Skal vi parkere lastebilen med. Sånn. Det har vært nice. Der, vet du. Da skal jeg bare fikse noe småtteri, og så sjås mat om et sekund. Sånn. Da skal vi ta med oss Eichen på kjøretur ned på sagbruket. Det er jo der vi var i sted, det da. Så det er jo ikke så veldig stor forskjell på hvor vi skal kjøre hen og vegstrekningen, men det er da i hvert fall forskjell på en veldig stor forskjell med da.
på akkurat det med frakt da. For noen frakter med woodchip i kontra timmer. Så skal bli veldig morosomt å se hvor mye vi får at før det. Fordi at det sto det i sted som sagt at vi får enda var great demand på det. Så jeg håper da, og tror da, at vi får at en god slant for det der vi skal kjøre inn nå. Og jeg så på det med når jeg var nede der i sted, at jeg tror det veldig lett å plassere, holdt jeg på å si, og selge woodchipen, for det så ut til å være en slik egen kom du skal rygge innåt og tippe ned i. Det er jo kjempetopp, da er det fort gjort. Og da er det opp av tid da, og så kommer vi til saun og får kjørt litt avant. Vi skal kjøre ganske mange paller med ull. Og hvis det nå viser seg at vi trenger å gi deg mer mat, altså høy og vatten, så skal vi gjøre det med samme smelt. Så vi skal ta med Nightshine her opp og dit, og drive på der. Så jeg skal kjøre ned, så ser vi om det er et sekund. Da er vi her. Etter det som ser logisk ut da, så skal vi vel rygge inn at en av deg kommaten her, for å få selgt woodchipen, så det skal vi finne ut om det stemmer. Det gjør det, vet du. Sånn. Kjør på, skal vi se da hvor mye vi får opp for den herligheten der. $9,299. Det er helt innenfor. Det er veldig bra. Da skal vi komme oss ned til saun, så skal vi få kjørt ull og sett om, som sagt, om de trenger mat. Så da ser vi nede der om et sekund. Her så det ut. Her trenger vi tydeligvis å få rydde opp. Men alt vi etter med har tak og kjørt ull. Jeg så på det med at det er ganske greit med både med mat og drikke der. Så det er heller ikke noe vi trenger å prioritere akkurat nå for øyeblikket. Og det er som sagt egentlig helt innenfor. Da er det veldig fint den siste jobben vi har her i dag på dagens episode, for det begynner å romstere og gå utover tida våre, så vi har ikke hatt slik kjempe mye å gå på. Så da blir det å sitte i avanten og kose seg og kjøre ull. Men det skal gå bra. Sånn. Nå var det heldigvis ikke bøgg ut og gikk slik som det var sist gang. Det var plagsomt det. Jeg vet ikke om de kan hukse seg når jeg skulle ta med meg pallegaffelen. Så ble det jo bare noe slags skikkelig søl. Han ville ikke koble seg ordentlig på, og så plutselig så forsvant, og det ble noe for lenge på pallegaffelfestet. Det var skikkelig tett å se på. Så, men det var den gang. Det ser ut til å gå utrolig bra i dag. Så, nå skal vi se nå hvor mange ullpaller vi klarer å kjøre opp uten at dette her er dette opp. Jeg tror nok det er at det skal gå bra i at man klarer å kjøre opp alle. Det får ikke være for tøft da. Men, dette her er modden vi kjører opp til nå, altså Wool Storage. Den må jeg ærlig innrømme å si at er noe av det mest geniale jeg har hatt her på Farming Simulator. Litt dumt er det, fordi det er jo dette der med at jeg da kjører ulla dit i stedet for at jeg selger, men denne serien her skal vi ha med selgesession på ull, fordi at jeg vil se hvor mye vi klarer å håve inn i rene peng på ull. Så det skal bli litt morosamt da, for det er noe vi faktisk ikke har hatt på ganske lenge. Siste plassen vi hadde ullselgersession var vel Ballymoon, var det det? Nei, vi har hatt det etter det. Herregud, Ballymoon var jo nesten en av de første. Så må vi se her. Vi får ta vi ut gaffelen litt, tror jeg. Sånn. Kom du inn på noe, din fispall, og ikke finn på noe tull, slik at jeg ikke må et av mine ord på at jeg skulle klare å kjøre opp alle ut av problemet i dag. Men det ser ut som kanskje jeg har kjøpt pallegaffel som går i slik float. Det kan være det. For jeg har aldri egentlig skjønt hvorfor han går slik og gynger. Det er jo helt tåpelig å se på. Det er jo ikke slik det i virkeligheten. Det er som å kjøre med gummipallegaffler. Det skal jeg fikse opp i. Jeg skal ta med meg opp på gården en gang, altså pallegaflaten. Og så skal vi ta oss og modifisere deg. Få gjort om til static, for at det er vel static eller float du har på deg. Og har du static, så skal det være litt bang, så står det i ro. Har du float, så skal det være litt je på det da, slik som det er nå.
Så det her, ja. Her spåner det opp nye ullpaller etter kort som jeg kjører her. Det er helst det jeg egentlig vil unngå. Ja, vi må flytte på den ene pallen som er spånet der, så kan vi få til den bakerste. Eller så må vi dytte den bakerste til siden. Slik at vi får tak i den der. 1, 2, 2. Voldsomt, og klokka har vært mye. 6:30 på kvelden. Hvor mye tid har vi brukt? Nei, har vi brukt så mye? 25 minutter allerede nå. Ja. Det er jo egentlig ikke noe som burde forundre meg da, for at jeg er veldig flink til det, så... Men jeg hadde egentlig sett for meg at vi skulle fått gjort litt småtteri på gården i dag, men da tror jeg vi bare gjør det enkelt og greit til at vi avslutter oss saun, som en slik enkel og fin lørdagsjobb. Det må jo være innenfor. Kan vi se. Oi, skal ikke kjøre inn i det løddet der en gang til. Tror jeg skulle køsta på den når jeg skal opp og så fikse den pallegaffelproblematikken vår, så tror jeg da at jeg skulle hatt køsta på den et lødd bak. Slik at du ikke trenger å ha dette der at han egentlig er litt lett bak, for han, selv om du bare kjører ull, så er han faktisk, altså han er jo støv og fin, ikke misforstå meg der, men han kunne ha vært hakket tyngre bak da, enn det han er. Så jeg tror vi skal gjøre av det, få på den lødd bak, og så få bytte ut den pallegaffelen til static ifra float. Det er noe jeg må notere ned, så jeg husker. For hvis ikke jeg notter den ned, så husker jeg det i hvert fall ikke. Sånn, nå er det da 3, er det ikke det? Jeg tror vi har kjørt 3 til 6. Eller så har vi kjørt 4. Så, sånn, så, jo nei, vi fikk ikke gjort. Fikk ikke juksesett inn med der. Jo, det har vi gjort. Vi har kjørt halvparten. Skal vi prøve å kjøre en opp i CabView? Se om det er noe som er mulig å få til. Sikkert garantert ikke. Jo da, det er muligheter for å bruke CabView. Skal vi jagge med å ta oss og kjøre denne her opp i CabView? Og så når vi kommer ned, så skal vi prøve oss å få sett på en ny pall mens vi kjører CabView. Det hadde vært litt kult da, om vi hadde klart oss å forholde oss kun til CabView-kjøring med den modden her, men... Det skal som nok sikkert godt gjøres. Jeg tror ikke jeg er så proff på dette her. Oi! Mystisk bort. En meget rask arbeider som står der og teker mot palla våre, så bare spring deg inn. Her er det ikke noe 5 minutter. Ja, det er fint her på Gamesting. Jeg lurer på neste mappet som skal ta over for Gamesting, hvor det skal være. Jeg har fått veldig mye tilbakemeldinger om Lone or Oak Farm. Klarer jeg nesten ikke å prate eller annet i kveld. Lone Oak Farm, ja. Det, jeg har vært inne og sett og brukt det mappet en del på slik litt ved siden av ting som jeg driver og suser med. Ser for øvrig ut til å være veldig bra. Så her, ja... Så det kan nok hende kanskje at vi kommer til å gå for det mappet, fordi at Lone Oak Farm var vel... Når jeg begynte da, å spille her på Gamesting, så Lone Oak Farm, folk spammer jo med nesten ned da, med det mappet. Så det kan nok hende at jeg kommer til å ta Lone Oak Farm. Så kommer det at nå fremover, for at det er et segment jeg og Nils skal begynne å spille inn. Vi skal begynne å spille inn et tors onsdags ekstra. Det blir med meg og Nils den gangen her. Det blir et veldig kult oppsett. Jeg vil ikke si hvor vi kommer til å gjøre enda, men på det med jeg og han gleder oss sykt til å kunne sette i gang med den serien. Så der er det noe å gå og vente på. Så gleder ikke han til vi får starte opp med den serienspillingen der. Det gjør jeg i hvert fall. Jeg gleder meg fryktelig mye til vi skal begynne å spille inn. Så det kommer litt slik der variabelt fremover nå. Jeg gleder meg egentlig mest til den der Tors onsdagsekstraen denne gangen her, for den skal spilles inn på en litt spesiell måte, såpass kan jeg si. Må jo gi litt teaser da, for det som er nytt. Og så er det det at Nils er med, og han skal være med på, som et fast segment på den serien. Det er ikke noe slik at han skal være med dan og vann, han skal være med hele tiden. Sånn. Åja. Yes, jeg fikk en til å skulle gi innpå. Har du sett på det der? At det går, han har ikke meint seg til å gi selv om den pallen. Jo, det er ganske. Ja, nesten. Gynge slik, gutt.
Ser ut som et dårlig dumphuske. Ikke ødelegg for meg noe, pal. Yes! Ha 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 ha! Da ble det som jeg sa, jeg fikk kjørt opp alle uten at vi skulle miste noen, det var bra. Da er det at det er enkle oppgaver. Det er ned, skifter på pallegaffel til skuffet. Og så pynte opp, så tror jeg at episoden er gjort, skal vi se her. Ja, hun er egentlig gjort nå, men med Tailatus og får løp til å rydde på episoden. Oi, det er helt innenfor. Jeg traff det lødde der, at det var ikke noe når jeg satt i cab og suset i min egen verden. Kløne. Sånn, og så skal vi komme og sove på skuffa. Han er ikke noe særlig å kjøre på tastaturkjøring, den der modden der, altså. Har prøvd ned på det et par ganger, og liksom finne ut om det er noe han kan gjøre for å få en litt mer behagelig kjøretur, men det er faktisk ingenting du kan gjøre. Da må du velge den som er for keyboard steering, da, for du har forskjellige utgaver til deg. Du har for ratt- og pedalsett, og så har du for deg som bruker tastatur. Og det er jo innenfor det, fordi det er mange som bruker tastatur, så at den faktisk har tenkt på det, det sier jo litt om han modderen. Meget flink person. Wow. Det var utrolig mye som lå her da. Bare på å pynte opp så vidt det er, så har vi jo brukt nesten to skuffer. Nei, han er ikke så stor noen skuffer. Hadde vi hatt noe med kapasitet i traktorskuffeopplegg, da hadde det vært kjappere da. Så det kan vel hende kanskje at vi skulle bytte ut den skuffa, jeg vet jeg har noe slik der high-tipper skuffer til den. For det kom jo en oppdatering på den modden her fra en god periode tilbake. Og da var det vel et par kvaser var på den. Jo, det var at du fikk slik high-tipper skuffe, og så tror jeg det var at du nå en ledda. Altså han har pendling i leddet sitt. Jeg tror det var det. Sånn. Sånn parker den flotte avanten. Der. Da er det gjort. Greit, det var mye to episoder som ikke ble slik som jeg hadde egentlig sett for meg at det skulle bli i dag, for jeg hadde jo egentlig håpet på at vi skulle få gjort mye bort i skogen med gravemaskinen og lage et tøff episode. Men vi skal komme tilbake satt med det. Jeg har lært av mine feil når det gjelder dette med leggingen, så vi får kjøre frem en og en henger og bruke litt tid på det å kjøre i woodchipperen og så videre. Så det blir nok bra til slutt. Så det. Nei, men da skal vi få ha en fortsatt fortreffelig lørdagskveld vi har. En lørdag vi har, ikke lørdagskveld, men lørdag i hvert fall. Og så se oss med tilbake satt i morgen på søndagsmåts, og da er selvsagt Nils med. Så det. Da tror jeg bare sier slik at frem til neste gang, så sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!